vi pusset staken til far, pusset den godt til den har. Tove, vet du hva? Dæven dørske ta det deilig å puste, ja. Ja, det der ser jammen meg deilig ut. Varmt og godt, tenker jeg. Jeg kjenner at febrene mine tar tak i hverandre. Men så fint da, Klumpen. Det er det riktig temperatur. Hva skal du bruke meg til i dag, da? Ja, jeg tenkte kanskje jeg skulle fortsette å tove noe til Lano. Noen hatt, kanskje? Herregud, altså. Contemporary art culture. Ja, jeg vet ikke, jeg må bare se hvor prosessen tar meg. Ja, Tove-teknika, det har du innabords det. Ja, det er jo en av verdens eldste teknikker. 13 000 år! Det er så lenge at sauer og mennesker har vært i lag. Helt riktig, Klumpen. Tenk så mange år med ull. Helt siden Mesopotamia. Men du, mens jeg sitter her og gnikker litt på deg, kanskje jeg skulle fortelle deg den om Veslemøy Nilsen? Ja da, gjerne det. Jo, nå skal du høre. Veslemøy Nilsen skulle gifte seg. Ja, vesle og vesle, fru Blom. Hun var jo ikke akkurat lita. Brei som et håndballmål. Men så fant de jaggu en brudgom som var like stor, om ikke større. Bryllupsdagen den kom da, og 24 gjester var bedt til kars, men du vet jo hvordan Nilsen-familien er. Ja, de hadde jo ikke nok stoler til alle gjestene, så noen måtte jo stå. Men da tok brudgommen fram staka si, og den var så stor at den strakk seg gjennom hele stua. Og da tenkte de, jøss, da kan vi jo sette oss på den da. Ja, så gjorde de det da. Og så kom Veslemøy Nilsen inn i stua. Men muggene hennes, de var så store at 4 karer måtte bære de. Oi. Og da, når brudgommen fikk se det synet, ja, da spratt stiverten hans opp som en flaggstang. Og alle de stakkars karene som satt på det skaftet, de ble slengt veggimellom. En knakk skallen opp i taket, en brakk nakken ned i gulvet, og til slutt, ja, til slutt så ble det ikke bryllup, det ble likferd. Ja, følger du med, Lano? Nei, prøver å lese her faktisk. Kan ikke du bare gå ned på alle 4 igjen da? Sånn som de andre sauene. Det er jo sånn jeg liker deg. Tok du den, eller? Den satt, Tove. Ja vel, ja. Unnskyld meg for at jeg er interessert i teori. Lano har blitt så sær, Klumpen. Ja, han var jo så fin før da han var liten. Men nå vil han jo bare sitte inne på internett og scrolle på disse kunstabonnementene sine. Jeg er interessert i konsepter. Jeg er interessert i nettverk. Jeg er interessert i hva som rører seg der ute. I en større diskurs rundt samtidskunstfeltet. Men, altså, liker du ikke eventyrene mine lenger, eller? Trives du ikke her på gården lenger, eller? Om jeg trives? Nei, aldeles ikke. Vet du, jeg tror ikke det er bra for deg, jeg. Å sitte så mye på Artforum. Du er så provinsiell, Tove. Jeg leste faktisk E-flux og nyeste utgaven av Tekstsyrkunst. Men det er kanskje ikke noe som sier deg så voldsomt mye. Hører du, Klumpen? Hvordan han snakker til meg? Og jeg, som har flerårig arbeidsstipend. Ja, Lano,
Er du klar over hvor mange sterke tekstilkunstnere her til lands som har gjort det bra internasjonalt, eller? Og da tenker jeg at du er jo en av dem, Tove! Neimen, mener du det altså, Klumpen? Ja, det tenker jeg! Å bli sammenlignet med alle disse sterke tekstilkunstnerne her til lands. Ja, det var deilig. Dere skjønner jo ingenting av hva kunst er i dag. Kunsthåndverk og bærekraftig utvikling, det er skikkelig i vinden for tida, Lano. Tekstiler, altså. Å lage de fra bunnen av. Det er jammen meg flott, det. 3 år med bachelorgrad fra KIO. Og hva gir du meg? Det er de lokale tradisjonene som har vært til størst inspirasjon. Ja, det må jeg virkelig si, altså. Står det noe om toving i Artforum, eller? Altså, jeg sa jeg leste E-flux. Og nei, det står ikke noe om toving i E-flux, nei. Men det gjør, er at det står en del om lokalismen. Og det er en politisk og filosofisk bevegelse som ønsker å krympe produksjons- og styringsmekanismer i samfunnet ned til noe som individet kan overskue og bidra i. Det er kanskje noe for deg og Klumpen. Så jeg er ikke noe interessert i lokalismen. Jeg vil høre om toving. Står det noe om toving, eller? Skulle stått noe om toving i Artforum, ja. Hæ? Du og jeg, vet du, Klumpen, på forsiden av Artforum. Men da hadde landet brydd seg, da. Så kunne du stått sånn sur og barbert i bakgrunnen, Lano. This project, research and debate, conjunction of artistic production with digital media. Artist works allow us to gain insight into the heterogeneity, contradictions of virtual fabric, where art making and its practice unfolds. Albert, director of Spain Royal Academy, ja, akkurat. Ja, det vet jeg hvor det er. Artig! Ja. Åh! Tove! Å ja, Tove! Det er så godt å puste, ja. Dæven!